Nummer 2. Her kan vi ta en parentes som heter A minus B i øren. Og her sier man at dette så kvadratet på en tåledet differens, som vi husker om det danska. Det vil si vi kan huske først at dette kvadratet av en 2 liavon mone. Og grunnen for det er moner, den differenser til minus, den ser. Og her er på samme måte at reglen er den at det er første liv i øren, som er A, pluss 17 liv i øren, som er B, og så vil det minus til dobbelt av produktet. Minus er mån til 4 liter pluss, det står A pluss B, men nu er det minus til dobbelt av produktet. Altså minus 2 ganger A ganger B. Hvis vi tar det her oppe, så ser vi at A minus B faller vi A minus B. Og det blir A faller A i øren, minus A faller B, og minus BA, og minus B ganger minus B tar til pluss B i øren. Så det som snakker her, så kan vi si at A i øren pluss B i øren minus AB minus BA tar til minus 2AB. Det er her så gjør vi at da vi har at et kvadrat av en 2 liavon mone, eller tåledet differens, så er det at det første li i øren pluss andre li i øren, det er B, minus det dobbelte produktet. På samme måte her, hvis vi tar og setter tølen, vi kan sette 3 minus 2 i øren, så setter vi til inn her at det er 3 minus 2, faller vi 3 minus 2. Så kommer 3 i nødjo. Så kommer vi minus 2 er minus 6. Minus 2 ganger 3 er at minus 6. Og minus 2 ganger minus 2 er plus 4. Så hvis vi gjør det sånn annerledes så kan vi si at nødjo talen er nødjo plus 4 minus 12. Alt er på samme måte her at første li i øren, 3-tallet, det er 3 i øren er nødjo, andre li i øren er 4, minus det dobbelte produktet, som er jo 2 for 3 for 2, det samme som er minus 2 for A ganger B.